Dirigenter, kjære landsmøte. Hvordan Støre-regjeringen kan akseptere den bemanningsskandalen vi nå ser i politiet vårt, det klarer jeg ikke å forstå. Statsbudsjettet for 2020, som var det siste statsbudsjettet vårt parti holdt i, det gjorde at vi klarte å oppfylle mål om 2 politi per 1000 innbyggere i Norge i 2020. Det målet har det dessverre blitt fryktelig stille om for gangene i Justisdepartementet. Og for mitt eget politidistrikt, så kan jeg bare se at Sør-Vest politidistrikt nå har den laveste politidekningen i hele Norge per 1000 innbyggere. Og man har nest laveste oppklaringsprosenten i hele landet. Foreldre og barn føler på utrygghet. Man har sett grove voldsepisoder, omsetning av narkotika, beslaglegging av skyte, stikk og slagvåpen. Ja, til og med macheter bruker jeg nå i Rogaland for å hakke på politiet. I Aftenbladet så utfordrer jeg politiet på om en kunne få på plass en permanent tilstedeværelse på det mest belastede stedet for ungdomskriminalitet i hele Stavanger. Det svaret jeg fikk fra politiet gjorde meg sterkt bekymret. Politiet har ikke ressurser til å prioritere en sånn tilstedeværelse. Smak litt på den. De har ikke ressurser til å prioritere det mest utsatte området for ungdomskriminalitet. I Stavanger så er vi handlekraftige, og da finner vi ut at vi må dekke opp selv. Nå skal vi inn med vektere for å fremme trygghet, fordi politiet ikke får de ressursene en trenger fra regjeringen. Det er altså lokalpolitikerne som må prioritere trygghet og kompensere av den totale svikten som vi ser fra regjeringens Støre. Dessverre så frykter jeg at politiet ikke er rustet til å møte den utviklingen vi ser i ungdomskriminalitet, og spillovereffekten vi får fra svensk gjengkriminalitet, så endelig møter noen form for motstand etter tiår på tiår med svensk naivitet. Til og med i Rogaland så ser vi hvordan tentaklene, de kriminelle tentaklene fra Sverige, begynner å etablere seg og forsøke å rekruttere mindreårige gutter til å selge narkotika og begå kriminelle handlinger. Jeg er sterkt bekymret for den utviklingen vi ser. Bevilgningene i statsbudsjettet for 2024 fra regjeringen hørtes jo veldig fine og flott ut. 22,6 milliarder til politiet. Ja, det høres ut så mye penger. Dessverre er jo sannheten at når en justerer den summen for prisvekt, så er det jo mindre enn hva vi ga tilbake i 2020. Og resultatet av den feilstørte justispolitikken, det er færre politi i gatene i mange politidistrikt. Viktige operasjoner på nett som blir lagt ned. Operasjon Spiderweb, som har bidratt til å ta over 100 nettovergripere, det er vekke. Vi skal styrke politiet i Norge, vi skal ikke svekke det. Og Norge fortjener en politikk hvor det er viktigere å telle antall politi enn hva det er å telle antall kontorer. Og hvor det er viktigere å bekjempe kriminalitet der kriminaliteten faktisk er enn å tilfredsstille en dårlig politikk fra Senterpartiet. Når vi vinner stortingsvalget, skal vi styrke politiet og sørge for at vi kan møte kriminaliteten med nok politi. Tusen takk.